som kan glemmes om kvelden. Og i kanskaben, der er der klart i rum. Skal du for eksempel på bar der? Nej. Hva er det med? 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 Ikke så enkelt. Hva er det med? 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 Det er utstyrt med varme kabler. Det koster det mange. Det skal du bedre. Men det er skjønt å ha ikke når du kommer ut av dårsen. Og ikke minst etter du betreder. Ja, for alle er forfett i grunnen her, ja. Ja, det er et verste.